Dirigenter, delegater, ærede landsmøte. De to største byene i Norge har en synd til felles. De skal rekommunalisere tjenestene til våre eldre. Det er magert med gode argumenter for å gjøre nettopp dette, men vi vet at det handler om ideologiske hindre. Det virker som at logoen på arbeidsskjorta er viktigere enn hvorvidt de eldre får et godt liv og en verdig eldreomsorg. Det er hungersnød i Oslo byråd i mangel på matnyttig råd. Men de skal få et ekspertråd fra talerstolen her og nå. Det er på tide å forlate den ideologiske debatten og bevege seg over til enkeltmenneskets hverdag og virkelighet. For det er absolutt ikke mangel på gode argumenter for å la flere aktører slippe til å konkurrere om anbudene. Større valgfrihet for bestemor og bestefar, skreddersydd tilbud, tjenester levert av aktører med god kompetanse, men til og med kommunene tjener på dette. Jeg ber innstendig kommunene som har planer om å rekommunalisere, eventuelt rekommunalisere enda mer det som allerede er gjort. Vær så snill, vær så snill. Legg planene i en låst skuff. Send den nøkkelen til et postkasseselskap og skjul den i Panama. Tidligere denne uka så besøkte kommunal- og helsefraksjonen et tilbud til eldre fra Nordstrand. Omsorg Plus heter det. Det er en mellomløsning mellom å bo hjemme og det å bo på sykehjem. Det vi så, det var at de eldre, de stortrives. De hadde hver sin iPad som de kunne bestille mat på. De kunne se når det foregikk andre aktiviteter og mye annet. Et fantastisk tilbud, kort sagt. Og de eldre, de hadde ingenting imot at det var Aleris som drev det her eldresenteret. Tvert imot. Jeg og Oslo FRP, vi mener det er en dårlig idé å sette de eldre i bås for å tilfredsstille de rødgrønne illusjoner. Da mener jeg det er bedre at vi setter de rødgrønne i bås for å tilfredsstille Bård Hoksrud sine visjoner. For, gode venner, det er ingen praktisk forskjell, ærlig talt, på om du betaler husleie til kommunen eller om du betaler til en privat velferdsyter. Kjære landsmøte, kvaliteten i eldreomsorgen, den kan ikke måles ut fra hvem som drifter eldresentene, men det må måles ut fra smilene til de eldre i hverdagen. Så, alle sammen, jeg ønsker å avslutte denne kamptalen for mangfold og valgfrihet i eldreomsorgen med et lite selvskrevet dikt. Det er første gang jeg gjør, så bær med meg. Kjære Oslo-byråd Inga Marte Torkelsen. FRP's landsmøte sender deg nå en hilsen. Din rekommunalisering handler om ideologi, hvor det er de eldre som får svi. Og for å rekommunalisere eldresenter, så har du veldig, veldig svake argumenter. Kjære Inga Marte, jeg ber deg, nå må du slutte å hate private!